Veldig bra. Ja. Eller, det er okay. Greit. Det, jeg synes det er egentlig ganske bra. Det er kanskje litt dårlig, fordi vi fikk litt... Vi var ikke alt for gode på alle oppgavene, men... Vi kunne ha gjort det bedre, i hvert fall. Ja, det, men vi gjorde det sånn greit. Ja. Det var morsomme oppgaver. Ja, det var det. Mm. Videre taktikk er ha det gøy, møte folk og prøve å gjøre vårt beste. Ja. Lese oppgaven veldig nøye. Og samarbeide. Gjøre vårt beste. Og bare gjøre vårt beste og håpe at vi, det blir bra nok. Vi reiser på Bergen. Så, ja. Så vi dro ganske langt, ja. Den var lang. Ja, det var... Det var vel noen 10-11 timer med buss. Ja, ja. Inkludert pauser. Ja, vi kommer helt fra Moss. Det. Men det gikk greit. Vi spiste godteri og spilte litt kort. Og sovnet litt. Ja. Ja. Felles NM er ganske bra. Det er bra vi er så mange og vi er samlet. Og det er litt gøyere når vi er på en måte flere sammen enn bare avskilt fra hverandre. Ja. Jeg synes det er bra at det, det er jo mange flere folk. Vi har ikke vært litt. Så mye med dem Nei. Før. Så. Det er hyggelig å bli man... kjent med dem og vite litt hvordan de gjør det og sånn. Det jeg har gledt meg mest med NM har kanskje vært selve opplevelsen. Og liksom å vite hvordan det var og sånt. Og å møte nye folk og bli kjent med nye folk så du kan få venner over hele landet. Konkurransen er, det er vel egentlig det jeg gleder meg mest til. Oppgavene er ofte morsomme. Ja, jeg gleder meg veldig. Ja, det er veldig gøy med sånn kreative og morsomme oppgaver. Jeg gleder meg til matoppgaven, ja. Som vi skal få nå snart.